komme til høydepunktet, eller gravferden. Vi skal oppsummere IB115 serverdrift. Vi har gjort en lynkjapp oppsummering av Linux versus Windows, eller egentlig en litt sånn presentasjon av hvordan det er å gjøre valg som driftsansvarlig eller IT-ansvarlig. Men nå må vi hoppe tilbake til fokus, som rett og slett er det vi har prøvd å lære i kurset. Så da pleier jeg å begynne med å, og det her henger faktisk sammen med det jeg sa i begynnelsen av kurset da. Jeg prøver å få en sammenheng der. Hva som har vært filosofien for det kurset. Om jeg har fått det til er en helt annen sak. Men målet mitt har vært at dere skal være operative på Linux. Ikke eksperter, for det blir dere ikke løpet av det kurset her. Da måtte dere tatt et kurs i å bruke og lære om Linux generelt først. For det fokuset her har vært på serverdrift. Men dere skal ha fått med dere så mye at dere er operative, at dere kan sette dere ned på en kommandolinje og finne ut hvilke tjenester som går, kanskje stoppe de, redigere en konfigurasjonsfil, starte den på nytt og gjøre litt enkel feilsøking og sånne ting. Men ikke eksperter, men at dere klarer å gjøre ting. Vi skal kjenne til de tjenestene vi har gått gjennom i læreboka og forelest. Ikke alle sammen like nøye, men noen av de mest sentrale, skal dere skjønne godt og kunne beskrive hvordan de fungerer, også gjengir deler av protokollen. Og hvorfor det? Jo, for å kunne feilsøke. Ikke fordi det er viktig å gå rundt og snakke og si get og post til hverandre og head og statuskoder og sånn, men fordi at det gjør oss i stand til å feilsøke når ting ikke fungerer. Det er grunnen. Samme med e-post og så videre. Så det skal vi ha et kjennskap til. Og så skal dere, og det har bare vært teori, det har jeg ikke forelest, ha grunnleggende kjennskap til operativsystem og da tilknyttet filsystem og prosesser. Så det har vært egenlesning i kurset, og jeg har null kontroll på om dere har lest i det hele tatt. Men det er utrolig nyttig, og vi har jo tidligere hatt hele kurset om det. Det finnes lærebøker som jeg for så vidt lenket til, men det er jo litt mye å forvente at dere skulle ha lest hele da, men dere fikk i hvert fall noen utdrag fra en norsk bok som aldri ble publisert, dessverre. Veldig nyttig, og det pleier alltid å være en liten bit fra det på eksamen. Ikke sånn dyptgående detaljert, men bare en liten sjekk på at dere faktisk har lest det, fordi at det er definert som pensum. Men det var målet. Være operativ, kunne protokollene, og vite litt om operativsystem. Så får dere kjenne etter selv om vi har klart å få det til. Jeg har prøvd å drive dette kurset sånn at når dere er på forelesning, så får dere litt mer enn det som står i læreboka. Det betyr også at jeg har ikke gjengitt alt som står i læreboka. Noen ganger så har jeg gjengitt mye av det, andre ganger så har jeg gjengitt lite av det. Nå vet dere at det er evaluering i kurset, så da er det jo mulighet til å gi en liten tilbakemelding på om kanskje hva fungerer for dere. Vil dere ha mer nøye gjennomgang av læreboka og så videre? Jeg synes jo det er utrolig kjedelig da, å gjengi det som allerede står i læreboka og bare gulpe det opp. Så det er litt for min egen del, men jeg tror også for deres del da, hvis dere har klart å lese litt. Nå vet vi at læreboka er litt utdatert og sånn, så jeg tar det er min feil, selv om det ikke er så lett å løse. Jeg tror at man lærer mest av å faktisk gjøre tingene, og det er jo fint med å gå på et IT-studium, at det er som regel praktisk. Det har dere i praktisk programmering, dere har det her, og dere vil få det til våren, og at dere gjør de tingene vi prater om, ikke bare prater. Og så pleier jeg å gå inn en kontrakt med dere, at eksamen skal reflektere det vi har gjort. Så har du gjort overliggende selv, på en måte fått det til, har du vært på forelesning, og har du sett på læreboka, ikke memorert absolutt alt, men har du gjort de der tingene der, så skal det gå bra på eksamen. Ikke sant? Det skal ikke være noen overraskelser. Det betyr også at hvis du ser på tidligere eksamenoppgaver, så skal dere få et hint om hva dere får denne gangen nå. Det blir ikke noe, jeg kan ikke love at det er de samme spørsmålene, selv om de av dere som er veldig nøye vil oppdage at det er noen spørsmål som går igjen, fordi at jeg synes det er viktig. Men det er samme stil, og det er samme nivå da, på spørsmålene. Det som er nytt, bare for å gjenta det, er at det blir ingen oppgave om skripting. Det er ikke dekt i læreboka, og med den digitale eksamen som vi kjører nå, hvor dere ikke har mulighet til å kjøre skriptkoden, så synes jeg det blir litt tullete. Jeg synes for så vidt at dere i praktisk programmering burde fått lov til å kjøre koden, ikke bare skrive koden. Og det hadde jeg når jeg hadde det kurset i fjor. Men sånn er nå livet.
Så uansett, derfor så blir det ingen skripting. Og det hjelper ikke å briljere med skripting på eksamen. Det gir ikke noe pluss hvis ikke jeg har spurt om det. Jeg skal ikke si noe om hvordan dere besvarer eksamen. Det får bli til en annen gang. Ok, så hva vi prater om da? Egentlig kan alt sammen oppsummeres på to slides. Dette er protokollene. Holdt på å si med generelle navn, og så med det spesifikke navnet bak. Det er jo selvfølgelig en start å vite hva de står for. Det er alltid, ikke at det er så nøye på eksamen, altså skriver du HTTP, så er det greit for min del. Du trenger ikke skrive Hypertext Transport Protocol, men det er litt med sånn egenkunnskap og hengende på noen knagger og sånn. Og da husker du for eksempel at den der hyperteksten, den kommer igjen i HTML også, Hypertext Markup Language. Så det er litt sånn greit å vite hva ting står for, men det er ikke det som er det viktigste da. Men de her protokollene, de skal vi vite hvordan fungerer. Vi skal vite hva de gjør. Og vi skal ha noen litt sånn betraktninger på sikkerhet og sånn som vi har diskutert hele veien. Og dere vet selv hvilke dere skal kunne til detalj. Ikke sant? Bare for å gi et eksempel, så gikk vi ikke grundig gjennom protokollen for IMAP. Vi forklarte fordelene med IMAP og hva den kunne gjøre, funksjonalitet og sånn. Men dere har ikke sett noe av verba og forespørslene da, i IMAP. Det har vi hoppet over. Mens andre har vi tatt mye grundigere. Så det skal jeg ikke avsløre. Så er det en del av boka som er pensum. Altså jeg har tatt ut noe fra pensum, det vet dere. Jeg tok ut det som var om news, kapittel 9. Kapittel om utskriftsmiljø, det er ikke tatt ut. Det betyr altså at jeg forventer at dere har lest gjennom det. Men dere skal ikke kunne det på samme måte som de andre. Så da blir det litt mer sånn at du skal vite hva som er standard utskriftsmiljøet i Linux. Ikke noe særlig mer enn det, altså. Jeg har aldri spurt om det på eksamen, men nå fikk jeg plutselig veldig lyst. Jeg har ikke lagd eksamensoppgaven enda, så hva jeg sier nå, det påvirker kanskje ikke hva jeg lager. Vi får se. Ok, så det her er protokollene, og det er teori, ok? Det er teoribiten. Okay. For å finne ut da, om du kan de her tingene, så kan du gå gjennom litt jobbliggende, men en ting er rett og slett å bare sette seg ned og skrive en side om HTTP. Hva er forespørslene? Hvordan ser et svar ut? Så kan du gjøre det samme med, ikke med Samba, da, for der viste vi ikke forespørslene, men du kan gjøre det på SMTP, der gikk vi jo litt gjennom det, og POP3 også. DNS er selvfølgelig viktig å kunne grundig. Men der gikk vi heller ikke gjennom hvordan selve forespørselen ser ut, men vi forklarte hvordan protokollen og oppbygningen er. Men ta en sjekk på det her, at dere faktisk kan det, ikke bare slå dere til ro med at dere, ja, vi har gjort oppleggende og blad gjennom boka en gang. Prøv å oppsummere hver enkelt. Og gjør det gjerne i grupper. Det er utrolig effektivt. Hvis dere tar hver, hvis dere har en gruppe på fem, da, så er det jo fem oppsummeringer cirka, og så har dere gjort pensum. Den neste biten er programvare. Og det er jo litt sånn vanskelig å teste på eksamen, siden dere ikke sitter der med en Linux-server tilgjengelig. Men dere vet at programvare det består av funksjonalitet. Den funksjonaliteten skal dekke den tjenesten eller protokollen som den implementerer. Og det andre er konfigurasjon. Og det tredje er å styre de. Men særlig det her med konfigurasjon, der er det viktig å kunne litt. Dere har nå jobbet masse med det. Det står i læreboka, dere har gjort overligger. Det er forventet at dere kan en del om de viktigste, og konfigurere de viktigste programmene. Og ser dere på tidligere eksamensoppgaver, så har jeg spurt om det. Og det her er kunnskap, når det gjelder spesielt Apache og Bind. Kunnskap som er veldig, veldig greit å ta med seg, og ikke forsvinner ut av hodet, men at man faktisk har det, hvis man skal søke seg jobb etter hvert. Det er de facto standarden for å sette opp en webserver, og Bind det er navnetjeneren som er viktigst, og jeg har som tidligere sagt at når du utveksler data, så gjør det gjerne i Bind sin zonefilformat, for det er det som er de facto standard. Så det er en forventning om at dere kan litt konfigurasjon. Og dere vet jo at Apache, det er 3000 direktiver, eller gudene vet. Nei, det er ikke meningen at dere skal memorere det. Men dere skal faktisk huske litt av det mest sentrale vi brukte. Så å komme på eksamen og ikke huske document root og server name, det er for dårlig. For å ta et eksempel.
man skremmer dere litt. Så ja, når man tar et kurs, da skal man pugge litt. Sånn er livet. Så det er pugginga i det kurset her. Litt av hvordan man bruker programvaren, fordi det er en stor del av kurset. Så det var altså hva de dekker og hvordan man konfigurerer de. Og så den siste biten, det er kontrollere de her. Ikke sant? Og da vet dere at de fleste partene er veldig enkelt. Vi bruker service, og så navnet på tjenesten, og så er det start og stopp og reload og restart og status og alt det der. Ja, det skal dere kunne selvfølgelig. Det har vi brukt en million ganger, og det er en av de praktiske ferdighetene vi skal sitte igjen med. For å gi kurset litt mer innhold, så har vi i tillegg beholdt Daemon Tools. Vi kunne jo kasta ut det, men vi har beholdt Daemon Tools. Det betyr at dere har to sånne kontrollmekanismer for å holde styr på det her. Så Daemon Tools, hva var det igjen? Jo, det begynner med SV alle sammen. SV Stat, som gir deg statusen, og SV C, C for kontroll. Så husker du at det har noen argumenter. Minus U for opp og minus D for down og sånn. Ja, jo, det er sikkert viktig å huske litt av det her også. Fordi at det er det vi har jobbet med. Vi skal prøve å... Det jeg ønsker da på eksamen, det er at både de som er teoristerke skal få litt uttelling, men også de som faktisk har sittet på kommandolinja og svettet og fått til ting, og har det litt i fingrene, skal få igjen for den tiden de har brukt på det. Så det... Dessverre så blir det da bare skriving, ikke i ren praksis. Sikkerhet. Der tenker jeg at det er en integrert del gjennom hele kurset. Læreboka har puttet det helt på slutten, stort sett. Jeg har prøvd å si det litt underveis. Ulemper, fordeler, passe på root-tilgang og sånne ting. En del av det der er ikke godt beskrevet i læreboka. Noen steder er det helt utelatt. Men jeg liker nå å spørre litt om det likevel. Så det kan man jo skyte med, da, for at ikke det nødvendigvis står i læreboken. Men det er nå i hvert fall tatt på forelesning, og det er minnet om det nå. Når det gjelder de tingene som står her, så er det jo bare det her, sånne generelle betraktninger om at det tryggeste er å nappe ut pluggen, ikke sant? Det har vi snakket om tidligere. Angrep og forsvar, det snakker læreboka implisitt om når de nevner de forskjellige angrepsvektorene og hvilke verktøy vi har til å forsvare oss med. Og så likte jeg bare å ta opp den her Critical Security Controls, som er mye kjedeligere enn det var før, for da var det de mest vanlige angrepene som var mye artigere å snakke om. Så det som er pensum her oppe, det er på en måte de to første her oppe. Det andre her, det er bare input som det kan være greit å ha med seg hvis man skal diskutere sikkerhet på eksamen, men det er nok ikke sentralt. Jeg har aldri stilt spørsmål på eksamen, for eksempel. De vanligste problemene med nettapplikasjoner. Men det som er relevant av det, hvis dere kan det der for dere selv, fordi at dere synes det var interessant, så kan dere snakke om når dere holder på å prate om Apache. Ja, i forhold til sikkerhet, så må jeg i hvert fall passe på at det og det er konfigurert riktig, for eksempel. At det er et vanlig problem, hva kan vi gjøre med det? Men det er ikke noe sånn at jeg spør ikke om det, og jeg spør heller ikke om en liste av de der 20 der, selvfølgelig. Herregud, jeg kan ikke selv engang. Men, ja, ser dere på eksamen, så ser dere at jeg har spurt om sikkerhet før. Og det, sikkerheten er da knyttet til egenskapene ved protokollene, så selv om læreboka ikke diskuterer direkte, så er det en viktig del av det vi har lært i kurset. Og så det lille vi hadde i dag, det har jeg aldri spurt om på eksamen. Det er bare en liten input om hvordan det er å drifte og gjøre innkjøp. Og jeg vil jo gjerne at dere sitter igjen med noe av det, og spesielt det her TCO-begrepet, Total Cost of Ownership. Men nei, blir nok ikke spurt på eksamen. Så da håper jeg de som ikke hørte det her, leser som gale på det der. Operativsystem. Jo, det er viktig. Hvorfor har vi det? Det er et artig spørsmål på eksamen. Hvorfor kom det i det hele tatt? Kunne ikke programmene våre prate direkte med maskinvaren? Så, hva er operativsystemet? Du trenger ikke lese hele den, altså, jeg vet ikke om det var 10 sider eller 20 sider om operativsystem som var lagt ut. Du trenger ikke lese hele det for å få med deg essensen. Men det der skal dere kunne litt, si noe om. Prosesser. Ja, det er jo de her som kontrollerer. Eller, det er jo faktisk programmene våre som kjører og går. Men altså, hvordan fungerer det i praksis?
Jo, det kjører på en prosessor. Mange, mange prosesser kan gå på en prosessor samtidig. Ja, det er jo bare én da, hvis det bare er én kjerne på den prosessoren. Ja, hvordan kan vi da kjøre flere programmer samtidig? Nei, vi gjør egentlig ikke det. De bytter på, ikke sant? Har du fire kjerner da, så kan du kjøre fire prosesser samtidig. Fire programmer samtidig, men ikke mer. Og så videre. Ok, hvis du da driver og bytter mellom prosessene, hvordan får du til den byttinga? Det diskuterer den biten av pensum, av den læreboka som dere fikk å lese på. Lurt å lese på, både for eksamen, men også for videre liv. Og det vil ofte forklare deg hvorfor ting henger noe så grundig. Og det er egentlig utrolig interessant. Så har vi filsystem, som er en sånn banal ting. Altså du tar en bolk med data, så skal du plassere det ut på et område, rett og slett. Du kan gjerne tenke på det som et fysisk ark. Hvordan skal du gjøre det best mulig? Og der er det da litt mer umoderne system, hvor du har problemer med fragmentering, at du får masse tomrom på disken. Hvorfor skjer det? Og hvordan er, holdt på å si, mer moderne system som er basert på lenking, hvordan er de bygd opp? Og hva er fordeler og ulemper med det? Altså det er ikke noe sånn her, jeg trenger ikke vite at det er 4K for en sånn blokk med lenker på det og det filsystemet. Det er ikke det som er poenget. Men hvordan er det faktisk logisk bygd opp? Og hva er fordelen og svakhetene med det? Og da er det to operasjoner, som jeg har sagt, det er to operasjoner man gjør med filsystem. Det ene er lesing, og det andre er skriving. La oss droppe sletting akkurat nå. Og da er det sånn at det er fordeler og ulemper i forhold til de tingene der. Og selvfølgelig da også i forhold til brukt plass, men det er hovedsakelig bare ved de som får fragmentering, og det er ikke så vanlig lenger. Så jeg er ute etter forståelsen, så det får som sagt ikke noe spørsmål om 4K på en sånn diskblokk som har lenker samlet. Ja. Herregud, så lite vi har lært. Men dere har jobbet veldig hardt. Det vet jeg at mange av dere har brukt mye tid på overliggende. Dere skal få igjen for det, og dere har lært viktige ting. Og jeg synes at hvis dere sitter igjen med mesteparten av det vi har vært igjennom, så har dere ikke kastet bort tiden deres. Og så skulle jeg bare si, ja, som sagt, lykke til, ja. Og så bare husk at det er digital eksamen i det kurset her også. Pass på at PC-en er i god form, etter at du ikke brukte den opp og slo ned stykker etter praktisk programmering. Og and that's it. Og i morgen så tar jeg en gjennomgang av DNS-oppleggen. Med eller uten publikum, det går for det samme. Vi tar det opp og legger det ut. Da sier jeg takk for følge til dere som var her og hørte på, og til dere som bare har vært på video, hvis det er noen. Og det har jeg en mistanke om at det er.